I en liten stue i de mer sentrale deler av Froland finner vi Nidar Ungpikeforening i full sving med arbeidet sitt. Foreningen har bestemt seg for å gjøre noe nyttig og strikke derfor bandasjemateriell til den kongelige norske marine. Disse pikene er ikke gamle, men allikevel går arbeidet i tråd med bestyrer Edith Galles jernharde justis. Galle har tidligere jobbet som kokk i prisonen og som barnehjemstante på Sotratun barnehjem i Bergen. Noen er kommet lenger enn andre. Her ser vi lille Frøydis som stolt viser fram sitt nystrikkede gasspinn, som en tapper og djerv marinesoldat en gang vil få bruk for. Mens arbeidet pågår, følger Galle nøye med. Her tillates intet slurv i maskene. Galle kommer med en hjelpende hånd i det Trude nærmer seg slutten på plasteret hun lager. Her må nok mye strikkes på nytt, lille venn. Godt å ha slikt kyndig fagpersonell til stede. Da er det bare å ta pinnene fatt på ny. Amalie prøver seg på en liten forsmak på de deilige kjeksene som ligger i skåla. Nei, ikke ennå. Du får vente som alle andre. Amalie tar pinnen fatt igjen og strikker videre på redningsvesten hun lager. Men blir snart korrigert av Edith Galles i øynefallende kunnskapsnivå. Slik skal det gjøres. Og da leverer vi inn arbeidene våre for å innta en liten matbit og noe godt i koppen. Kaffepausen er dagens høydepunkt, og et øyeblikk der det er lov å løsne litt på stemningen. Dette skal smake. Siden det nå er fredag, får pikene lov til å ha en sukkerbit i teen. Litt knising i krokene må da være lov. Her er det mye å glede seg over. Edits hjemmelagde sandkaker faller godt i smak i små og sultne ganer. Edith er berømt for disse kakene fra sine tidligere arbeidsplasser. Nå er det virkelig kos og hygge. Til slutt er det pakkingen av bandasjene som gjenstår. Disse må knytes godt, for de har en lang reise foran seg med landpostbudet, jernbanen og postaeroplanet. Pikene håper de blir brukt med like stor omsorg som de er blitt laget.